kommanderende admiral melder. I natt har tyske krigsskip forsert Oslofjord festning. Klokka 4:30 meldes om heftig kamp med festningens batterier. Bilene venter her. Må vi dra. Militær. Overraskende. De mener alt dette kommer overraskende. Hei, Leidla. De skjøt på våre soldater i et forsøk på å komme seg til oss. Til hans majestet kongen. Vi må få slutt på dette marerittet.